ankommet København flyplass, og jeg vet ikke helt hva jeg skal forvente av denne turen her, men jeg håper på at det blir bra, og at det blir gøy og koselig, at jeg får kjøpt noen julegaver og sånn. Så jeg tror i dag så tror jeg vi bare skal komme på hotellet, og så skal vi spise litt. Og så det tror jeg er det eneste vi skal gjøre, for det begynner å bli ganske sent. Så jeg tror bare det vi skal gjøre i dag. Og så vet jeg egentlig ikke hva vi skal gjøre resten av dagene. Bare jeg sover vi nesten på Åms Evelie, fordi vi var ganske sent ute der. Men heldigvis så rakk vi det, og fordi vi var 10 på den minutter på skinka, så det var på hengende håret for det som sånn. Altså, jeg har ikke vært i København siden jeg var bitteliten, jeg vet ikke om, jeg tror jeg var 10 år eller noe sånt nå. Så jeg vet egentlig her hvordan det ser ut i København, så ja. Jeg tror vi skal ha en tur på Sephora og sånt nå, så det gleder jeg meg veldig til. Gave til Martin, og så sitter vi på Starbucks, og jeg har selvfølgelig fått min cool lime. Blir det enda mer shopping, og lommeboka vi skal bli enda mer tom enn det vi allerede var, så ja, happy for det. Vi skal inn til byen. I går var vi litt utenfor byen over 10 år, men i dag så skal vi til i sentrum, så det blir moro det. Så skal jeg se om jeg finner en gave til Martin. Er du klar? Er du klar? Ja, han er klar. Vi er klare. In the crowd, you're walking home. So get up off of that fence. Vi er på banksida et eller annet, Food and Beer, og vi skal spise burger. Er du klar? Nei, I'm always ready for the burger. Jeg har endelig funnet en gave til maten, så nå er jeg ferdig med det også. Da håper jeg meg ferdig med det, men jeg har ikke kjøpt meg selv noe særlig i dag. For jeg har kjøpt meg en del god. Hallo! Så nå er jeg veldig, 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 veldig blå.
akkurat ankommet flyplassen, og klokka er ett på natta, og jeg er skikkelig sliten, så jeg gleder meg veldig til å komme meg hjem nå. Det blir utrolig deilig, så ja, nå er klokka vel snart, hvor mye klokka er, Sigurd? Halv ett, det er halv to. Halv to er det faktisk. Og det er et eller annet tull mot bilen, så vi får fortsatt ikke bilen vår. Så ja da, sitter vi her på Gardermoen da. Så vi er med hjemme, for klokka er sånn, jeg vet ikke, tre eller et eller annet. Det er jo koselig. Men det kunne vært verre. Vi kunne vært som de der nede som sover på flyplassen. Det ville vært verre. Så vi får se det positive i det. Hvordan har turen vært da, Sigurd? Det har vært bra. Det har vært bra? Gøy? Ja. Har du noen siste ord? Natta. Peace out.